Han drar fram hans opprinnelige mane. Det lenge siden jeg har sett fang nå, altså. Men så mange, vi hadde så mange sesonger, så mange, kanskje et så mange år blir det feil å si, et par år der hvor Fang var dominant i turneringsresultatet her i Oslo. Ja, ja, ja. Det var jo en person som var skyld for det. Det er selveste The Man, The Myth, The Legend, Goldenheimer. Yes, indeed. Men er dette her... Er det første offline kamp mellom Goldenheimer og Stone Vessel? En annen mann som også en legende. Ja, dette Battle of the Legends. Jeg tror det første gang in turn i hvert fall, så nok det. Her ser vi Goldenheimer spammer på det av. Han gir the poison med the pressure i tillegg. Allerede mye trigger, det gir shots. Det en overhead. Altså her ser vi, de har jo valgt matchende kostymer også. Ja, det har de. Farge kom koordinert. Hvor kjent Stonewell som denne matchupen her? Det er ikke godt å si. Noen kjent med Fang matchupen? Det ikke så mange av dem. Nei, ikke sant. Nice block fra Stonewell. Yes. Får han ut av mye trouble. Han har et lite life lead å jobbe mot her, men han tyver å jobbe på han. Ja, ja. Nå Goldenheimer tom for V-trigger. Alright. Nå står han som trenger litt tid for å vende seg til fang. Så får vi nok se hva han gjør etterpå. Crouch counter. Men den tid. Samuelsen går inn aggressivt nå. Og nå har rollen reservert seg, han satt han i hjørnet, men pressure. Han setter ned veggen. Ja. Nei, nå, dette vanskelig. Hvordan kommer han seg ut her? Perfekt! Big bro! Juggle! Får vi se 5 minutter kombo. Den straffen da, men se på life da. Damn! Nå det en hit, så det over, hvis han får Super Cobra. Men Street Fighter 5 er et spill hvor man løfter seg opp og børster vekk støvet. Der har vi det. Yeah! Det er sånn vi som får tilbake. Nå det en runde til hver spiller her. Viser at det liv, det blir et kamp. Det blir ikke en side eller den andre. Ja, nei. Prøvde å sette i gang den zoningen der, men det satt ut i hjørnet. Ja, sånn hvis vi finner en åpning, og da det rett i hjørnet. Nå har Fang posisjonsfordelen her. Vi ser hva han gjør med den. Det vanskelig. Ja, det det. Det her er... Når Goldenheimer går vild på knappen, da må man bare bøste ut med en XTP. Det funker herlig det. Men klart å komme seg ut. Spørsmålet om han har løsningen. Svaret på all det her pressure som vises. Nice cross-up! Hva er det guess her? Aktiverer. Ja! Så ble det Goldenheimer klarer ikke å ta med knapper. Stone Vessel svaret som vi har her mot Goldenheimer? Ja, nei, det han takler det ganske bra. Når Goldenheimer så begynner å spenne prosjektil, så bare venter han på en åpning og går inn til riktig tid. Det funker ganske bra. Vi har to spillere da, blir vel, som Mike Bart har gitt Stone Vessel en utfordring på det høyeste nivået på turneringene. Det har vært Gray Fox, blant annet, og det har vært Dupsko, som ikke har vært i stedet i siste. Ja.
stepe barn ut. Men disse elbowene, ass. Nå det pressure. Og det dead. Yes, sirree. Yes. Nå har jeg for mange mix-ups å svare på stående stål, og bare ta GoldenEye med runden. GoldenEye får ikke noe ordentlig punish på de skuldrene her. Nei, han får ikke det. Men det jo... Er de skuldrene minus 2? Er det det jeg har hørt? Minus 4, ja. Som velplassert den. Ja. EX er minus 2. Ok. Men de vanlige er minus 4. Ja, den går rett gjennom viskeren. Det jo... Bryr seg ikke. Så ikke noe poison for Stone Vessel når de kommer frem? Åh, den crush counter heavy kick er stor, altså. Åh, den DP'en! Det punisher den, setter opp veggen, mixer opp. Åh, gud. Åh, han dropper kombo, men det går bra. Stone Vessel. Åh, hørte seg, vet du, for fangspillere. Faen, jeg litt dårlig, da. Vi starter med en minus 4 show. Show go. Ok. Stone Vessel beredt på å gjøre the pressure, men GoldenEye klar til å sette ham ut og setter opp zoninga. En. Pluss. Aktiverer deg, Gold. Yes, på OTG. Stone, nei, GoldenEye bruker V-Shift for å komme seg ut til mix-upen. Åh, det var sin. Damn. Nå står det som kanskje går rone litt på X-stepene. Vi får se, kanskje han finner nye åpninger. Bøster mot på. Vi ser Fang i hans i all sånn prakt her. Ja. Han blokker. Finner svar på Stone Vessel sine forsøk her. Ja. Oh, random nice. Passer. Funker bra. Han kommer seg ut. Ja. Setter ham i hjørnet. Aktivering, kombo, og setup. Opp i lufta. Oi, Jago! Er det den? Det er Jago! Det må være det. Nei, det er for mye scaling. Men din guess, hva er guesset? Han gitt det riktig. Okay. Men blir tatt allikevel. Sånn hvis du tar runden. Dette er jevnt, altså. Det er det. Dette kan gå som en sånn. Det kan gå GoldenEyer. Ja, det kan gå Thai. Tror det ikke, men vi må. Nå ser Stone Vessel ut etter en utvei. Finner han den? GoldenEyer beredt på at han ikke skal komme seg ut her, men... Blir truffet av storebror! Med visker han treffer! Oh my god! Små kombodås, men det går bra. Vil han... Og da sånn at jeg skal ta litt rom. Dukker under shoulder! Damn! Dette er skummelt. Er det andre gangen han gjort Fangs Coward Crouch? Det er hva man skal kalle den versjonen. Ja. Han har gjort det flere ganger, men om du går under shoulder, det... Jeg er sikker på. Det ser vi. Det har alltid vært bra timing i hvert fall. Ja. Dash in, activate. Damn! Instant overhead. Og GoldenEye kommer seg igjennom det. Yeah. 2-1. Er dette her... Ser vi en switch nå? Går han tilbake til... Tried and true carry? Hadde du en som har vært snill om de to egentlig? Ok. Da shuffler jeg vekk til losers bracket, the lower bracket. Yeah. Jeg ble her på commentary. Vi ser Dag Warren til carryen, ja. Alright.
2-1 til Golden Hammer. Nå må Stonewessel få en bra comeback, eller så det ned til losers bracket for han. Hvordan kommer det til å gå? Alright, Stonewessel går inn aggressivt til å starte med. Prøver seg på noen rasena I neutral, men det funker ikke helt. Goldenheimer klar til å blokke de overheadsa. Skal vi se. Goldenheimer ikke lyst til å miste hjørnet her. Ser vi, han har stort pressure. Blokker cross-upen. Det trøbbel. Ser der 2-1. Yes. Så er som jeg skulle bytte nettopp til Karin. Ok. Jeg tider frem til nå. Nice anti-air. Jeg måtte spille I 5 dager I straight og lære meg anti-air igjen. Stort pressure her fra Goldenheimer, ass. Finner Stonewessel en vei ut? Stonewessel sitter på tre bak. Det game. Inni throw, det killet. Reset. Goldenheimer tar seieren. 3-1. Jeez. GG. Alright. Nå det Gray mot Ark. Gray versus Ark.